Tusen takk, president. Jeg tillater meg å stille følgende spørsmål til helseministeren. I den nye økonomiske langtidsplanen for Oslo universitetssykehus ligger det tre nye forutsetninger til grunn for finansiering av planene deres om sykehusutbygging. Punkt 1. At investeringsnivået kan økes med 9,4 milliarder. Punkt 2. At inntektene ved salg av Ullevål sykehus og andre tomter skal bli 8,1 milliarder. Og punkt 3. At de årlige gevinstene ved effektivisering av driften fram til 2037 skal komme opp i 1,4 milliarder per år, og fra 2037 være 2 milliarder. Mener statsråden at disse forutsetningene er realistiske og vil kunne innfris? Statsråd Høie. President, Helse Sør-Øst jobber nå med å realisere målbildet som er satt for utviklingen av Oslo universitetssykehus. Det vil si et samlet og komplett regionsykehus, inkludert lokalsykehusfunksjoner på Gaustad, et stort akuttsykehus på Aker og en spesialisert kreftsykehus på Radiumhospitalet, i tillegg til videreutvikling av våre to ideelle sykehus i Oslo. I tillegg skal det også etableres en ny regional sikkerhetsavdeling. Investeringsplanene er omfattende, og Helse Sør-Øst har ansvar for at planene gjennomføres innenfor en faglig og økonomiske rammer. Dette krever grundig vurdering og analyse, og forutsetter også at man løpende tar hensyn til endringer i planer og forutsetninger. I den oppdaterte økonomiske langtidsplanen for Oslo universitetssykehus for perioden 2019-2062, som representanten viser til, er det lagt en økt investeringsvolum knyttet til planene ved Aker-Gaustad med 9,4 milliarder kroner. Det økte investeringsvolumet skyldes tre forhold. Helse Sør-Øst har gjort sykehusene ved Aker og Gaustad noe romsligere, som følge av lærdom fra andre sykehusprosjekter. Videre tilsier dagens planer at det er behov for tomtekjøp på Aker. I tillegg gir økt investeringsvolum og økte byggelånsrenter. Planen om tomtesalg har vært en forutsetning siden målbildet ble fastlagt. Sånn jeg har fått opplyst, er forventet salgsinntekter for blant annet Ullevål, Statens senter for epilepsi, Dikemark med videre blitt redusert ved oppdateringen av de siste økonomiske langtidsplanene. Mange av dagens bygg ved Oslo universitetssykehus er gamle og uhensiktsmessige for sykehusdrift. Det er behov for oppgraderinger. Et nullalternativ medfører også store investeringsbehov og innebærer at regionsfunksjoner opprettholdes både på Ullevål og Rikshospitalet, og at Aker fortsetter primært som et helsearena i samarbeid med Oslo kommune. De økonomiske analysene som tidligere er gjennomført viser at dette alternativet har ikke økonomisk bæreevne. Nye bygg og samling av funksjoner legger til rette for økt kvalitet i pasientbehandlingen og en mer effektiv drift. Kompetanse og utstyr må brukes på en best mulig måte for å kunne ta ut gevinsten ved flytting inn i de nye byggene. Helse Sør-Øst Universitet i Oslo planlegger for dette nå, og dagens planer og forutsetninger vil med sikkerhet også bli endret. Det viktige for meg er at Helse Sør-Øst tenker langsiktig og bredt for å oppfylle planene om et bedre sykehustilbud for innbyggerne i Oslo. Bøhle? Ja, president, jeg takker for svaret fra statsråden. I går var det en omfattende høring her på Stortinget om disse sykehusplanene vi diskuterer også nå i spørretimen, og noe av det viktigste punktet i høringen var jo kritikk av den effektiviseringsgevinsten man legger opp til som forutsetning for å få råd til investeringene, kunne finansiere investeringene. Og det ble vist til at Oslo universitetssykehus, etter at det ble etablert, altså at blant annet Ullevål og Rikshospitalet ble sammenslått, ikke har greid noe i nærheten av det som det legges opp til av effektiviseringsgevinst i disse langtidsplanene. Altså 8,1% først frem til de nye byggene står, 8,1% per år, og så opp i 1,4 milliarder og 2 milliarder. Vi har erfaring for eksempel fra sykehuset Østfold at man legger opp til veldig effektiviseringsgevinster for å selge prosjektet og så ikke greier å innfri. Har statsråden forsikret seg om at disse veldig kraftige effektiviseringsgevinstene er realistiske? Statsråd Høie. President, det er først og fremst Oslo Universitetssykehus og Helse Sør-Øst som har ansvar for å vurdere realismen i disse kravene, men for min del så er det sånn at jeg også har muligheten til å sammenligne dette med andre tilsvarende prosjekter. Oslo skiller seg ikke ut i så måte. Det som jo er en vesentlig forskjell er jo at her vil vi jo komme i den unike situasjonen at den i Oslo, som det som er i resten av landet, vil få et samlet regionsykehus. Det er jo det som er det krevende både faglig og økonomisk med driften av Oslo Universitetssykehus, som skiller
Oslo universitetssykehus fra de andre regionsykehusene gjennom at de har delt disse funksjonene mellom to sykehus. I det ligger det en betydelig effektiviseringsgevinst å samle av dette, men ikke minst ligger det en stor faglig gevinst, en stor gevinst for pasientene, men også en nasjonal gevinst i form av bedre utnyttelse av en faglig kapasitet som det er mangel på nasjonalt. Jeg takker for tilleggssvar, og president. Man har jo begynt å samle noen funksjoner siden sammenslagen av OUS, og at man da har samordnet Ullevål og Rikshospitalet bedre, og i hvert fall i årene siden man begynte med det, så har vi ikke sett den effektiviseringsgevinsten som statsråden sier han tror vi kommer. Jeg vil spørre statsråden om man ser noen likhetstrekk gjennom den prosessen vi nå holder på med, og den prosessen som har vært rundt Aker sykehus, for der sa man også først at man skulle få enorme verdier ut av salg av tomtene, som man var avhengig av for å kunne finansiere prosjektet. Og så viste det seg at de verdiene var ikke så store når det kom til realitetene, og hva man til mulige kjøper og så videre, hva man ville gi. Og det viste seg også at man begynte å snakke om at det går ikke prestisje i det, blant annet statsråden som er her nå, og så neste fase, når man så lokalsykehuskapasitetsbehovet i Oslo i årene fremover, gikk over til å ville bygge på Aker. Spørsmålet er, vi trenger jo ny lokalsykehuskapasitet igjen i Oslo rundt 2030. Er det ikke mest økonomisk da å beholde lokalsykehus på Ullevål? Statsråd Høie. President, svaret på det er åpenbart nei. Fordi det å drive videre med aktivitet både på Ullevål og Gaustad og ha et splittet regionsykehus er hverken fornuftig økonomisk, faglig, hverken ut fra et lokalt hensyn av hensyn til pasienten i Oslo, eller faglig ut av hensyn til pasienten i resten av landet. Derfor er jeg veldig glad for det vedtaket som Oslo Arbeiderparti gjorde i helgen, der en var veldig tydelig på samlingen av et regionsykehus, men hadde en vurdering av tomtealternativene mellom Gaustad og Ullevål. Det er et tomtealternativ som vi nå vil få ytterligere belyst, og jeg har hele veien sagt at jeg har ingen prestisje knyttet til hvilke tomt det nye regionsykehuset for Oslo skal bygges på, men alle data som er tilgjengelig nå tilsier at det mest fornuftige er å bygge det på Gaustad. Vil bevise belysningen noe annet, så får vi ta det innover oss, men jeg oppfatter at Oslo Arbeiderparti også er tydelig på viktigheten av å samle Gaustad og Ullevål, og det er jeg glad for.